Ok, da skal jeg snakke litt om binyren. Binyren faktisk et ganske greit organ å forholde seg til, fordi det bygget opp så fint. Men først litt generelt om binyren. Binyrene de ligger på toppen av nyrepolen, og ansvarlig for produksjonen av fire viktige ting, og da snakker vi om noradrenalin og adrenalin. Vi snakker om mineralkortikoider, og da aldosteron. Vi snakker om glukokortikoider, og da spesielt kortisol, og vi snakker om kjønnshormoner, og da spesielt testosteron. Nå skal jeg ta dere gjennom hvor dette produseres, hvilke celler vi ser, og så videre, og så videre. La oss starte litt med generell oppbyggingen, og da har vi en bindevevskapsel, kapsula fibrosa, veldig tykk kollagenrik kapsel som man har rundt vevet. Vent litt. Her får vi det kanskje litt bedre frem. Nå har den veldig treg. Der. Ok, så bare for å kommentere det, så er det unnagjort. Man ser at cortex, bortsett fra det innerste laget, har en ganske lysere tone enn medulla. Og en måte man faktisk kan kjenne igjen binyren på, det er ved hjelp av disse muskulære venene, som man kun har i medulla. Ok, man har vener kun i medulla. Men nok om det. Så la oss snakke litt om vevet. Helt øverst så har vi en zone, og la meg ta på histologi og patologi på nett, så ser man denne delingen kanskje litt bedre. Ja. Sånn. Og da snakker vi om zona glomerulosa, zona fasciculata og zona reticularis. Disse er anordnet litt annerledes, ok? Ja, altså litt forskjellig. Zona glomerulosa er anordnet i baller, og måten jeg husker dette på er å tenke på glomerulus i nyren, som også er en slags ballaktig figur, så å si. Og her produseres da aldosteron via renin-angiotensin-aldosteronsystemet. Kommer ikke nærmere inn på det. Det neste laget vi ser, som er anordnet mer sånn i søyler, vertikalt ned, det er da ingen ringere enn zona fasciculata, og her produseres da selvfølgelig glukokortikoider og da kortisol. Kortisol er avhengig av ACTH fra hypofyseforlappen, som igjen er avhengig av CRH for hypotalamus. Og det kortisol gjør, det er å øke blodglukosen ved å bryte ned proteiner og bygge opp glukose. Vi altså gi økt gluconeogenese. I tillegg så virker kortisol som en antistressmiddel ved at at stress triggerer utslipp av kortisol, som da vil motvirke dette stresset. Så det er veldig, veldig viktig hormon, og er i tillegg også betennelsesdempende. Så det er veldig, veldig mange viktige funksjoner. Aldosteron derimot, som jeg snakket om, den er involvert i å opprettholde blodvolumet i kroppen, altså det å øke blodtrykket da, via å sette inn luminale natriumkanaler, både i nyren, men også i tykktarm. Siste laget, som er mer ordnet hulter til bulter, kalles da zona reticularis, grenser da til medulla, og her skjer produksjonen av testosteron. De mer kromatintette cellene her, for eksempel den, de kalles mørke celler og har ingen kjent funksjon. Videre kommer vi da til medulla. I medulla, og medulla har disse, som jeg sa, muskulære venene. Skal vi se, finne et fint eksempel på det? La oss se. Medullary veins. Oi. Ser man et godt eksempel på det med sin tykke, tykke vegg, ok? Så finner man i tillegg kromafine celler, og det er slik at sekresjonen av disse er adrenalin og noradrenalin, og dette skjer da via sympatikus. Det er faktisk preganglionære sympatiske fibre som kommer inn her og gir opp og terminerer på nikotinerge reseptorer på disse kromafine cellene, og kromafine cellene produserer da noradrenalin og adrenalin, som går via disse sinusoidene da til blodbanen. Så det er også ekstremt viktig. I tillegg så har vi andre celler her, og
En annen ting som verdt å nevne her at, hva skal vi si, det her 90% av produksjonen av disse hormonene her, det adrenalin og ikke noradrenalin. Så skjer større produksjon av adrenalin enn noradrenalin. Og annet viktig poeng at de kromafine cellene på en måte blir postganglionære fibre, som sagt, og medulla har sitt opphav i nevroektoderm. Og det er forklaringen bak hvorfor de kromafine cellene har denne utslippsmekanismen. Ok? Fordi nevroektoderm, det det som danner anlegget da til det autonome nervesystemet. Videre kan man finne ganglionceller, faktisk tilhørende det sympatiske nervesystemet, og da vet vi at i periferien nervesystemet rundt en ganglion har vi da satellittceller, eller kappceller som det også heter. Man ser dette litt bedre på histologi og patologi på nett. Faktisk det her et svært ganglion. Og ser man ganglionet litt større, så zoomer inn, så ser man satellittcellen rett til siden av. Så det kanskje også verdt å nevne at det går trabekler fra bindevevskapselen inn i cortex, og her kommer blodkar og nerver som forsyner medulla. Blodforsyningen til binyrene, det da via arteria, suprarenalis, superior, media og inferior, og smågrener danner da plexus innenfor denne kapselen. Og i tillegg så danner også kortikale og medulære arterier. Kortikale arteriene, de forsyner sinusoidene i cortex, og tømmer seg i samlevener på grensen mellom cortex og medulla. De medulære arteriene de følger trabeklene til medulla og danner et kapillærnett og mottar også blod fra sinusoidal cortex. Venene samles i vena supranarinalis og går ut av hilum. Og i tillegg så har man også at innervasjonen av disse preganglionære sympatiske fibrene. Og for å repetere igjen, cortex kommer fra mesoderm, medulla av nevroektoderm, som da gir opphav til det autonome nervesystemet ellers. Det var binyren.